ha en pols. Er det noen som har hørt om pols? Det er jo det. Det er mange som kan ha dans, hvertfall voksne. Jeg tenker alle voksne rekker opp hendene nå. Har dere danset pols før, voksne? Ja, det har de. Alle. Men da lurer jeg på en ting til. Har dere danset kjøttpols? Ja. Nei, da fikk de litt problemer med å si ja. For at nå kommer det en låt som heter... den heter jo kjøttpolska. Og det bare svenskene som finner på sånt. Så den er svensk. Den er et band som heter Hovendroven. Og har du hørt om dem? Og det som er litt kult med dem er at de driver med folkemusikk, svensk folkemusikk, sammen med hardrock, liksom. Det blir litt sånn. Og så har han Sturla noe han må fortelle deg. Nå går jeg på sånn vanlig rockekonsert, eller kjenner på hvor vanlig det er da, men i hvert fall sånn konsert der det er langhåret folk på scenen, mørke klær, naglebelter og gjerne litt sminke, kanskje litt sånn småskummelt kanskje også. Høgt, mye folk. Da er det ganske vanlig jeg har sett at man står sånn foran scenen. Ja, men det er faktisk det. Men så, dere bandene her, de spiller det vi kaller for totakt. Jeg vet ikke om det er derfor de gjør sånn der da, de er av noen ting om det. Men Hovendroven, de spiller ofte i tre takt. Så da... De må opp med tre fingre. Det er ikke så mye å si hvordan fingre dere får opp, men jeg sa tre fingre i lufta. Og da er det selvfølgelig akkurat det samme også. Da, jeg prøver å se litt ut som jeg på en måte koser meg, samtidig som jeg er litt sint. Sant? Prøv det. Kjempekoselig, men litt sint. Og hvis dere føler at det ikke er heil å gjøre sånn bare, så må dere rett og slett reise dere opp og hoppe opp. Sånn er det. Nå kjører vi en kjøttpolska. Thank you.
Thank you.